Her er det tilbud på Lenovo. Spar opp til 30% fram til 25.12. Det her kan du kjøpe direkte fra Lenovo. Lenovo Norge. For å se på trykk, for eksempel den her, ikke sant? Forskjellige priser og forskjellige... Og du kan kjøpe forskjellige typer bærbare, ikke sant? Du kan, det, min link er under, så kan du klikke, min affiliate link er under, så kan du klikke og komme rett til NO. Jeg er sånn partner med dem, altså. Her er det forskjellige priser. Stasjonære har de, og bærbare har de, og... Her er en side hvor det er salg, sånn, kan du se da. Og telefoner har de, ikke sant?